Men du, det også noe med at påsken en speciell høytid for samene. Det en absolutt. Det det en høytid hvor alle samer kommer ned til bygden. Det særlig unge som kommer? Ja, det særlig unge som kommer. Det til kirke de kommer? Bare til kirke? Begge deler. Ja, bare det det andre. Så du sier begge deler. Det fest, det? Ja, da. Absolutt. Jeg så glad.